Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom og serien min Nina Syrom. I dagens film, som jeg tror er den korteste jeg har laget noensinne, så skal jeg vise deg hvordan du setter i jeans eller dungeriknapper i et plagg. Det du trenger, det er en liten treplate, og grunnen til at du vil ha en treplate under når du hamrer disse knappene, slår knappene sammen, det er at da ødelegger ikke du hverken underlaget eller knappen, for hvis du har noe som er for hardt, så er metall i knappen så mykt at hvis det er noe mønster på knappen, så kan du ødelegge det. Så du trenger altså treknapp og hammer, og jeg bruker også en syl. La meg vise deg. Du må måle ut hvor du skal ha knappene dine, og jeg setter i knappene slik. Jeg stikker hull med en syl, så presser jeg denne metalldelen litt gjennom, så mye som jeg kommer, og så setter jeg knappen på toppen, og så har jeg en liten treplanke. Og der legger jeg altså overdelen av knappen. Egentlig så posisjonerer jeg de sammen først, og så legger jeg overdelen av knappen ned. Og nå må du holde dette helt rett. Det er kjempeviktig, og du må slå med hammeren rett ned, rett ned, rett ned. Og når du gjør det, så får du perfekte knapper på plass. Syns du denne lille filmen var søt og fin og grei å forstå? Da blir jeg veldig glad om du har lyst til å gi meg en tommel opp. Jeg håper at du har lyst til å følge med meg videre, så ses vi snart igjen.